Sitter stille, sitter inne, sitter fast, det sitter over skjermen. Jeg ser på katter, ser på porno, ser YouTube, gamer Nintendo. Jeg våger ikke gå ut, våger ikke være synlig. Jeg våger bare spille, spille som jeg har på skjermen. Funker som en pille mot vennen, noen kommer av for nær. For jeg vet hvordan jeg er. Orker ikke å bli sliten av hverdagsretten, søs prating. For jeg føler meg utilstrekkelig. Siden jeg var 13 har jeg vært inne, bura inn på gutterommet hvor jeg var spiller. Super Smash og CS fikk dagene til å forsvinne, men ga følelsen av hvordan det var å være vinner. Og mamma baka meg Oreo-kake, jeg spiste alt på fatet og tulla meg inn i laken. Ved større og større og trakk meg lenger inn i skapet, for hvordan kan noen elske en feit liten taper? Gjør meg sliten av dårlig samvittighet daglig. Jeg bare lukker bare sose på internett, ingenting faglig. La fiden mate hjernslag til det nesten blir farlig behagelig. Jeg må gjøre noe, få til noe, oppnå noe, finne noen, kjenne noen, komme noen nær. Men jeg vet hvordan jeg er. Forskrekk den sosiale koden, har restet meg opp på kommoden. Så jeg klarer meg greit her inne. Altid siden jeg var 13 har jeg vært inne, bura inn på gutterommet hvor jeg var spiller. Super Smash og CS fikk dagene til å forsvinne, men ga følelsen av hvordan det var å være vinner. Og mamma baka meg Oreo-kake, jeg spiste alt på fatet og tulla meg inn i laken. Ble større og større og trakk meg lenger inn i skapet, for hvordan kan noen elske en feit liten taper? Siden jeg var 13 har jeg vært inne, bura inn på gutterommet hvor jeg var spiller. Super Smash og CS fikk dagene til å forsvinne, men ga følelsen av hvordan det var å være vinner. Mamma baka meg Oreo-kake, jeg spiste alt på fatet og tulla meg inn i laken. Ble større og større og trakk meg lenger inn i skapet, for hvordan kan noen elske en feit liten taper? Taper!